Mega godt. Da tar vi rett og slett, og så bare river du ned på her sånn. Sett på denne kalgen. Var ikke det lurt? Fikk ikke lyst på smør engang. Ja, dette det du liker å forbinde som knekkebrød, for det var det du ville ha. Det var det du sa, i hvert fall til meg. Det var det. Men Jeg er sikker på at du ikke vil smake på mitt, da. Jeg kan godt det, altså. Mm. Kan jeg? Men det ikke det at det noe galt med denne maten her. Liten bit her. Neida, det ikke noe galt. Det bare dette bare laget selv. Det mye billigere, mye bedre og mye sunnere. Håper jeg lærer det i dag, da. Ja, vet du hva? Jeg skal ta og vise deg hvordan du lager godt knekkebrød hjemme. For det så enkelt, det så godt, og det ikke bare til lunsj. Du kan bruke det på kvelden, på morgenen, på natta, når du føler at du trenger knekkebrød. Klin til, dette godt. Her har vi sesamfrø, og det solsikkekjerner, og det linser, og det havreflak, og gresk, og det masse greier. Altså hele greia, det ikke noe oppskrift, det litt oppskrift i den forstanden at det må jo kunne smøres ut, og så må det kunne stekes da. Men rent fortsett fra det, så gjør det som du vil. Ja, for du har jo ikke litermål her, eller noe. Nei. Det jo ingenting. Hva vil du begynne med? Hva skal jeg også lov være med? Ja, du kan velge hva du vil. Ok, jeg vil ta den. Ja, da tar du en skritt oppi der. Her har vi litt havregryn, det godt. Mm-hmm. Solsikkekjerner. Jeg har gresskar. Gresskar. Sesamfrø må vi ha oppi. Og så bruker vi litt bindemiddel her. Ja, og det var sammalt hvete, så har vi rugmel, og det binder dette her sammen. Tar litt salt, bruker vi godt sjøsalt. Litt grann pepper, det godt. Ja, det ikke, ja. Nå lager jeg bare en liten porsjon, og som du ser så det en sånn fin blanding her, men vanligvis jeg vil jo bruke denne 6-liter saken her. Hvor mange knekkebrød får du da? Ja, i hvert fall til en ukes forbruk, tenker jeg. Oi, oi, oi. Ok, og hva trenger vi mer da? Vi trenger vann. Der har du liksom konsistensen. Den fuktig, men den ikke noe rennende på noe som helst måte. Det bare binder seg sammen, dette her. Da tar vi rett og slett, og så bare hiver det ned på her sånn. Og så kommer da hvert øyeblikk neste, og så skal vi ta og få dette her flatt. Sånn, det var første. Ja. Du kan bruke egentlig alt mulig. Kanskje linser og bønner ikke er så godt, men at du kan ha opp litt nøtter og sånn, er jo ikke noe problem. Men dette er jo lettere bak enn brød. Ja, dette går fort. Det går veldig fort. Nå har vi liksom basen her igjen. Ok, da holder vi med på runde nummer to her, og da skal vi ha litt mer smak. Vi skal ha litt chili, det klart at det... Chili? Ja, knekkebrød med chili er godt. Krutt, knekkebrød. Ja. Og så skal vi ha litt ferske basilikum, gi god smak, litt timian, og litt av disse her sånne spirer. Mm-hmm. Og dette her blir sunt, dette her godt. Så dette bare med på å gi litt ekstra smak, og det klart at det vil jo bli litt hot, men det meningen. Nå oppe blandingen. Sånn. Ja, det ser ut som en fest. Det en fest. Sånn, og så tar vi på her sånn. Da har vi kommet så langt. Så skal vi få dette her flatt. Det å få den flatt, det har jeg et kjempetriks på. Okay. Vi tar en dobbel. Fordi at den nå kjevler vi den flatt. Og det sånn du får de så tynne du vil. Ikke sant? Var ikke det lurt? Veldig, veldig lurt. Og jeg tror du får ganske mange flere knekkebrød her. Ja, og da unngår du at de blir for tykke, for da steker de ikke ordentlig. Da blir de gode. Nei. Så skal denne igjen. Oi, så fine. Yes, da setter vi den ovnen. Vi setter den på rundt 160 grader. La vi den stå en 30 minutter, tenker jeg, eller noe et eller annet sånt nå. Den skal ikke bli knallhard. Og så tar vi den ut, kutter den med pizzakutteren. Og setter den inn igjen, og så setter du den inn i ovnen og lar den tørrsteke, altså tørke helt. Så er det klar. Ja. Ok. Her de ferdig. Hæ? Fytti! Dette var de med krydder og chili, og dette her de uten. Det ser jo dødsgodt ut. Men jeg må ta testen. Kan jeg smake den? Ja, selvfølgelig. De knaser skikkelig godt. De knaser godt. Mm. Megagodt. Et stykke brio på her, da er du der. Og det godt. Det ordentlig godt. Og dette her det så enkelt å lage, og du kan lage masse. Og når du har de så tørre, kan du bare ta de i lufttett beholder, akkurat som julekaker, og ha de lenge. Nei, du må ta en du også. Dette var jo super godt. Skål! Rett og slett presenteres av Asker Næringsråd, foreningen for lokale næringsdrivende.